God kveld, folkens. Velkommen til en liten pratevideo. Den her blir ikke så lang. Den blir forholdsvis kort, men jeg har tenkt bare å si litt om helgen som har vært. Helgen som vi nå har lagt bak oss. Det har vært en rolig og fin helg. Jeg har gjort ganske typiske helgeting for min del. Jeg har et biff. Det hadde vi i går. Så laget forsvingende dansebaneprogrammet. Det gjorde vi i går. Det er fast dags på lørdager. Først etter vi middag, enten biff, eller kyllingvinger, eller taco, eller noen sånne ting. Og så lager jeg forsvingende program etter det, og så er det litt sånn TV-ting, serier på nett og slike ting, som er videre utover kvelden. Og det er sjelden er noe å se på linjær TV for min del på lørdagskvelda. Det gikk jo Kåss til kvelds i går, og det er programmet jeg er glad over nå. For jeg har ikke sansen for hun Else Kåss Furuseth, at hun klarer bare ikke å hanskes med, for å si det sånn. Så jeg er veldig glad at det programmet er slutt, selv om hun skal videre i et annet program, har jeg skjønt. Altså, hun blir ikke kvitt der fra skjermen, men ja, for å si det sånn, så er det et program som ikke fenger meg da. Det blir sånn fjaseprogram, og det synes jeg, om det er kjendiser sitt liksom, og skal liksom prøve å være morsommere enn andre. Alle skal si morsomme ting om seg selv, prøve å være morsomst mulig. Da synes jeg, da liker jeg meg ikke, da er det tragisk, da blir jeg bare oppgitt liksom over slike fjaseprogrammer som jeg gidder til å se på. Søndagen, den har vært fin den også. Jeg sov til klokka 6, og så lager jeg pølser til middag, vinepølser. Det var litt sånn godt å ha litt sånn lettvin mat i dag, for vi hadde så innviklet middag i går, for den biffen den er så avansert å lage, for det er så mye tilbehør som skal lage samtidig med at biffen stekes. Så det er mye jobb, og jeg blir sånn litt sånn oppjaget av denne biffkokkinga, så da var det litt befriende å kunne ha vinepølser i lump i dag. Det er fint å ikke ha to sånn avanserte retter to dager på rad, så jeg koser meg med pølser, og så har jeg laget radioprogram. Det er jo på søndager, det er fast dags både lørdag og søndag at jeg lager radioprogram. Og på søndager så har jeg litt mer tidspress, for da prøver jeg å lage ferdig radioprogrammet mitt før jeg skal ha noen quizzen som jeg har. Jeg har jo sånn mini-quiz som heter på søndagskveldet på video på Facebook med 10 spørsmål til folk. Og den går på lufta med klokka 9:30, og da har støtt målet mitt å lage ferdig radioprogrammet mitt før den quizzen skal på lufta. Og den quizzen, den starter, altså den radioprogrammet, der bruker jo en time på laga. Det varer i 55 minutter, da sitter jeg 55 minutter med opptaket. Og da prøver jeg alltid å komme i gang med det senest rundt klokka 8, sånn at jeg blir ferdig litt tid før jeg skal på lufta med quizzen. Og det klarte jeg med god margin i dag, så vi hadde så lett i middag, så jeg startet opp med programmet mitt 7:45, 7:45. Så jeg var ferdig sånn litt før, sånn 8:45 da, med det programmet. Det er jo litt godt å ha såpass mye tid å gå på mellom program og quizzen min. Ellers da, søndagen, det er sånn kveld som jeg bruker til å laste opp radioprogrammet min på YouTube, så jeg lager videofiler til alle radioprogrammet, alle tre programmet som skal på YouTube, altså laster jeg opp det på YouTube på natta, og så legger jeg ut det på bloggen min og på Facebook-siden mine. Det er sånn fast dagstaks jeg har på søndagskveld, så jeg har sånne faste rutiner i helgen nå. Det er ikke bare midt i uka, men i helgen har jeg nesten travlere enn ellers, for da har jeg radioproduksjon og quiz og mye sånne ting. Så kvelda i helgen, de er egentlig de travleste hele uka. Litt sånn stikk motsatt det som gjelder for andre folk da. Men det er ikke jeg har lagt opp selv. Jeg strives med det, så jeg skal ikke klage på det. Men noen ganger synes jeg kanskje det blir litt travelt mellom slaga. Men som regel så kommer jeg mål og klarer å holde om tidsfrist det jeg har satt meg. Og selv om jeg sover lenge, så får jeg mye ut av kvelden og netten, da, kan du si. Men nå ble det faktisk en 4 minutter med video likevel, så jeg har pratet om helgen som jeg har vært i. Og da tror jeg ikke jeg skal plage deg mer, at vi skal avrunde her. Jeg tar gjerne imot kommentarer, slik jeg alltid sier. Skriv kommentar under hvis du har noe å si på videoen min. Da takker jeg for meg. Vi ses igjen senere. Ha det godt, og takk til dere som så på.